Dette her er to okseballer. De er ganske så svære, og mye større enn menneskets. Men hva skjuler seg inni? For å finne ut av det, må jeg skjære litt. Og det er ikke bare bare. For her er det masse hinner. Ser ut som et påskeegg, ja. Men det er ikke påskeegg. Det er to testikler. Og dette lange her er tissen til oksen. Men hvordan ser de vakre testiklene ut på innsida? Vi må skjære dem i to. Her, ja. Testiklene består egentlig av masse bittesmå spagettitråder. Men de er så små at du ikke engang kan se dem. Og inni her så lages sædceller som kan bli til barn. Å lage en sædcelle tar ca. 2 måneder. Sædcellene vandrer gjennom de bittesmå spagettitrådene som ligger inni her, får en stilig hale og blir sakte men sikkert voksne, helt til de når bitestikkeren, som er denne greia her, og det er et slags lager. Så ligger de her da, og venter på å bli spruta ut gjennom tissen. Og så starter kappløpet om å nå eggcellene først. Men hvordan ser sædcellene ut? For å finne ut av det, åpner jeg bitestikkeren. Og det som tyter ut her, det er millionvis av sædceller. Der, ja. De gutta der var det ikke mye i livet, ass. De svømte ganske tregt. Men en sædcelle er jo egentlig skikkelig robust, og skal jo klare å leve inni en dame opp til 6 dager. Så hvorfor er det så lite action her? En grunn er at disse ballene har ligget i kjøleskap helt siden de ble kappet av, og sædceller liker veldig dårlig kulde. En annen grunn er at disse smågrabatene ikke har fått med seg matpakka seg igjen. På vei mot tissen får de nemlig med seg sukker og et beskyttende slim. En slags rustning. Og da er de klare for den lange og farlige reisen til eggcella. Men det har jo ikke disse fått med seg. For de ble jo tatt rett ut fra bitestikkeren. Denne spermen her derimot har vi fått fra en okse som har koset seg med ei ku. Og så får vi se da, om det er noe mer liv her. Ja! Sædceller kan altså leve skikkelig lenge. De bare må ha med seg en rustning. De må ha med seg matpakka si. Og så må de ha det skikkelig varmt og godt.